Ifølge ligningstallene tjente Klæbo 43.756 kroner i 2016. I år har han dratt inn ca. 1,5 millioner bare i premiepenger. Den økonomiske situasjonen for Johannes er ganske endret siden han startet Beitostølen for et år siden. I løpet av det siste året så har læringskurven for både Johannes og oss vært ganske bratt, sier pappa Håkon Klæbo til VG. Dette er Klæbos sponsorer. Utstyr, fischer, ski, leker, staver, og hestra, hansker. Andre, Toyota, Sparebank et markeds, ifølge adressa en verdi mellom 500 000 og 1 million kroner, og Sedge. I tillegg så har han noen mindre avtaler i og utenfor Norges skiforbund, sier Håkon Klæbo. Legger du til at 21-åringen bor hjemme og har signert en rekke personlige sponsoravtaler det siste året, blir den økonomiske situasjonen smoppen. Faren, som nå fungerer som manager for sønnen, vil ikke kommentere størrelsen eller omfanget på disse sponsoravtalene. Men jeg har tidligere uttalt at sponsoravtalene er større enn premiepengene, sier han. Les også, Klæbo passerte Sundby og Northug, hadde trodd det var fleip. Klæbo rundet av et fantastisk 2017 med jaktstartseier i Toblach. Det var hans syvende seier på åtte renn denne sesongen, og han passerte Martin Jonsrud Sundby og Petter Northug som tidligere har hatt seks verdenscupseire før jul. På toppen av premiepenger og sponsorkroner har han også begynt å heve skikkelig lønn fra Norges skiforbund. Som en del av elitelaget i sprint får han et sted mellom 330 000 og 360 000 kroner gjennom utøveravtalen, ifølge administrasjons- og markedssjef Espen Bjervi. Les også, her startet Klæbo-eventyret. Saken fortsetter under seiersintervjuet med Klæbo søndag i Toblach. Fakta Johannes Høsflot Klæbo. 22. oktober 1996. Klubb, Byåsen IL. Aktuell, verdenscupleder etter nok en seier søndag. Meritter, NM-gull sprint og lagsprint 2017, VM-bronse sprint 2017, vant sprintkula i verdenscupen 2017. Skal man tro skistjernen, ser han ikke stort til pengene han har håvet inn. Det er nesten slik at jeg har barnekort i banken. Jeg styrer ikke mine egne penger og det er nesten sånn at jeg får bruke så og så mye i uken, sier Klæbo til VG og smiler. Hva gjør du med pengene? Nå spør du vanskelig. Noe har gått til kamerautstyr, men ellers står det meste på konto. Det er fortsatt mamma og pappa som styrer bankkontoen og betaler regninger. Jeg setter pris på det, sier Klæbo. Lønnen i 2017 står i hvert fall i stor kontrast til situasjonen i 2016. Det var i november for et drøyt år siden han slo gjennom. Av dem som er på elitelandslagene i år både kvinner og herrer var det bare to som hadde en lavere ligningsinntekt enn Klæbo i 2016, se oversikt i bunnen av saken. Under ser du videoen av Klæbo som vinner igjen i Toblach. Klæbos premiepenger, januar til mars 2017, 90.249 sveitserfrang. November til desember 2017. 73.400 sveitserfrang. Med daværende og dagens valuta, ca. 1,4 millioner norske kroner. Kometkarrieren har gjort at faren har valgt å gå ned til 50% stilling i sin andre jobb for å følge opp sønnen. Klæbo senior sier det har vært nødvendig for å håndtere Johannes aktiviteter. Pappa må jeg lønne litt, men hvor mye det er, det vet jeg ikke.